Den 17. mai spurte jeg mange samisktalende samer i Kautokeino hva de syntes om de samiske språkene i Norge. Jeg håper du liker denne videoen. Tusen takk. I dag, det den norske nasjonaldagen. Ja, i dag det Norges nasjonaldag. 17. mai! Ja, 17. mai. Ja. Så, hva den norske nasjonaldagen betyr for dere alle når det gjelder samme språk? Lede. Jeg føler at det betyr ganske mye for oss å ha en nasjonaldag sammen med Norge. Altså, vi får oppleve det samme som det norske samfunnet. Vi er jo også samer, vi er her i Norge. Det er bare bra at vi får oppleve nasjonaldagen sammen med den norske befolkningen. Okay, men det også sames nasjonaldagen. 6. februar. Så vi får feire 2 nasjonaldager. Skål for oss! Okay. Ja. Skål. Skål for det! Men Neste lite. Jeg tenker at det er også bra at vi får feire 17. mai, sånn som akkurat alle andre russer akkurat nå i Norge, som feirer at de er ferdig med russetida, ferdig med skolen. Men som same så synes jeg 6. februar kan få litt mer oppmerksomhet av hele Norge, og at selv om det er vår samisk nasjonaldag, at det fortsatt er noe som feires i de landene hvor samene bor, som Sverige, Finland, Russland og Norge da. Jeg tenker jo at det er viktig for oss, fordi vi er jo en del av Norge. Den norske nasjonaldagen er veldig viktig for deg. Ja. Okay. Frihet for landet. Ja. Men selv om det er Norges nasjonaldag, så er vi jo et del av det norske samfunnet. Men det betyr jo ikke at vårt morsmål, det er jo samisk, og vi kommer fra Sami, og det er det vi sier. Ikke fra Norge, vi er fra Sami. Og selv om det er sånn, så feirer vi sammen med Norge, fordi det fikk friheten til Norge, og det hjalp mye med assimilerings- og fornorskningspolitikken. Og du? Altså, den nasjonaldagen er jo en stor del for hele landet, men jeg tenker det er faktisk en veldig stor del for Finnmark, egentlig. Altså Sápmi. Fordi at det viser jo på en måte hvor mye vi har vokst, altså Sápmi har vokst. Det viser hvor mye vi kan utvikle språket. Språket utvikler seg hele tida, det samiske språket. Det er under utvikling hele tida, og det er fortsatt lærbart til de som ønsker å lære det. Spesielt de som ble tapt under fornorskninga. Det var en tid i Norge hvor mange mistet språket sitt, altså det samiske språket mistet seg til folk som faktisk kunne det. Det tenker jeg er veldig viktig, at de som faktisk er samisk, tar språket tilbake til sin familie. Og det tenker jeg er veldig viktig for de som faktisk ikke bare språket, men kulturen. Det samiske kulturene. Og bærer det med ære. Og bærer det med stolthet og ære. Kanskje på grunn av fornorskning, mange samer mister samme språk. Min familie mistet sitt språk fordi at de var under fornorskningen. Og min familie mistet sin reinflokk fordi assimilerings- og fornorskningspolitikken var så dyster og trist for min oldefar, så at han begynte å bruke alkohol som å dempe det, og han ble alkoholiker og kunne ikke ta vare på reinen lenger. Det er jo mange folk som har mistet språket sitt. Deler av kulturen. Deler av kulturen. Eller hele kulturen. Alt egentlig. Så det er viktig at man viser fram det samiske, og at man er stolt av å være same, og liker å være same. Viser fram språket vårt og alle de ordene vi bruker. Vi har jo så mange ord for eksempel snø. Vi har 400 ord for snø. Ulike typer snø. Ja, ulike typer snø. Så det er så rikt språk, og det er rik kultur, og alt det vi bærer, det bærer vi med glede. Og det som er så stolt med å være fra Kautokeino, er det at i Kautokeino, akkurat her hvor kulturen og joiken til eksempel ble holdt og beskyttet på best måte under fornorskninga. Og det er vel kanskje derfor vi har så sterke samiske kulturer, for vi har vokst opp i et veldig sterkt samisk kulturelt sted, og det er jeg veldig glad for. Hvorfor det alle feirer den norske nasjonale dagen? Vi feirer den norske nasjonaldagen med at vi er ferdig med skolen. Det er en del av russetiden og en del av norsk kultur med å slutte med skolen. Min familie til eksempel, vi har aldri feiret 17. mai som noe stort. Vi har bare kanskje spist is på den dagen, liksom bare for å feire litt, fordi det er fortsatt Norges nasjonaldag. Men hvorfor vi drikker nå, og hvorfor vi har på disse hattene og
Og hvorfor vi gjør det her fordi det siste dagen vi russ, så vi bare feirer at vi ferdig med 3 år på skolen. 13 år på skolen. 3 år på VGS. 13 eller 14 år i skolen. Bra. Vokste de opp med å snakke samisk som morsmål? Vi har alle samisk som morsmål. Unntatt Indine, hun lærer samisk. Hun holder på å ta tilbake språket som veldig sterkt å gjøre. Men vi alle andre har morsmål, og vi vil gjerne hjelpe henne. Så du lærer samisk? Ja, jeg lærer samisk for å ta tilbake språket til min familie. Min familie mistet språket under fornorskningen, og vi mistet også regnen vår under fornorskningen. Så derfor må jeg ta det tilbake. Så kjempebra. Takk. Kjempebra. Snakker dere alle samisk hver dag? Ja. Vi snakker samisk med hverandre, ja. Hver dag. På skolen, Hjemme, på jobb. og på jobb, og overalt. Her i Kautokeino det så sterk samisk kultur og så sterk språklig kompetanse at alle nesten snakker samisk eller holder på å lære det. Så det veldig fint å få snakke det bare, om man går på butikken og handler, kan man snakke morsmålet sitt. Vi har jo samisk skilt i butikken også. Vi har jo gått samisk siden 1. klasse her. Hvis du la merke til, så alle skiltene i Kauto egentlig samisk og norsk, for å vise at det Kauto som, samisk er hovedspråket. Ja. Og så kommer norsk etterpå for å vise at de som norsk igjen kan lese det også. Men det språket som samisk i Kauto, og egentlig de fleste plassene i Finnmark som i Karasjok. Du snakker samisk med dem? Ikke så veldig mye. Men Ikke enda, men en dag så skal jeg det. Okay. En dag så skal jeg det. Ok. Går dere alle på samme skole? Hun fra Karasjok. Hun fra Karasjok. Vi går i samme skole. Ja, samme skole. Ja, samme skole. Hun går på samisk skole. Karasjok og Kautokeino VGS videregående skoler de eneste skolene i hele Norge som har samisk som hovedspråk. Og også her i Kautokeino heter det samisk videregående skole og reindriftsskole, for det det eneste skolen i hele Norge, og jeg vil si hele verden, som har reindrift som en linje. Neste spørsmål, veldig viktig. Fra 1 til 10, hvor viktig samme språk for deg? 10! 100 110, ok. Hvorfor? Det jo morsmålet vårt. Det en del av vår identitet. Men det mange samer ikke snakker samisk. Og det jo derfor til eksempel som Indine holder på å ta det tilbake. Jeg må ta det tilbake til min familie, fordi det ble fornorsket ut av min familie. Og jeg må ta det tilbake for å få det tilbake til min familie, for vi må øke den samiske språk i hele Norge egentlig. Vi må få alle som samisk, føler jeg burde ha samisk undervisning, for å kunne få tilbake en del av det samiske kulturen, ja. Det liksom noe ved det å være samisk, å liksom ta tilbake kulturen, spesielt for de som liksom blitt fornorsket. Så det å ta tilbake kulturen som liksom blitt forsvunnet i familien. Ja. Kjempebra. Ønsker dere alle at alle samer skal kunne snakke samisk i fremtiden? Jeg tenker at alle samer som vil det, alle samer som ønsker å snakke samisk, skal ha muligheten til å lære seg samisk. Men de som ikke ønsker det, så det ok. Men de som ønsker å lære seg samisk, skal få lov til å kreve muligheten til å få lære samisk. De må legge en innsats selv, og de må liksom ha muligheten til å lære samisk. Sånn som med digital undervisning. Vi har mange elever på skolen som har digital undervisning. Sånn som i Oslo og flere andre plasser i Norge, som har digital undervisning til våre skole for å lære seg samisk. Så det mange muligheter til å lære samisk språk? Men det mange flere muligheter som kan komme. Til eksempel staten kan legge mer penger på oss og slutte å systematisk fornorske oss. Og jeg vet at det veldig grovt å si, men det sant. Hvordan vindturbinene i Fosen-aksjonen til eksempel ikke har blitt dratt ned, selv om Høyesterett har sagt at det ikke greit. Det helt sykt. Og at de fortsatt, etter at de har gått gjennom en rettssak, at rettssaken blir bare strykt helt av, og de må inn i en ny. Det helt sykt. At Norge skal begynne fordi det som skjer nå i USA, skjer med hele verden. Verden går tilbake i tid. Det ser vi også på hvordan folk oppfører seg mot samer. Staten, vanlige folk og rasisme, det øker og øker for hver dag som går. Og det hadde først gått ned, men nå holder det på å gå opp igjen. Og det så trist å se. Så staten og folk i Norge må faktisk begynne å bry seg mer. Jeg så til eksempel i går en TikTok om at noen kalte en kofte for en klovnedrakt. Altså, det sånn vi snakker i 2025 enda? Det helt sykt å se, og det så trist. Og jeg håper at
folk kan skjerpe seg og lære at det der faktisk ikke er greit mot noen minoritetsgrupper. Så alle ønsker at alle samer skal kunne samisk i fremtiden. Det hadde Alle som vil skal få lov til å ønske å lære seg samisk. Alle som har lyst til å lære seg samisk, burde få lov til å lære seg samisk. å ha mulighetene til det, penger, ressurser til det. Altså, det skal være enkelt å få muligheten til å lære seg samisk. Det skal ikke være vanskelig. Altså, hvis du ønsker å lære deg samisk, så burde det være enkelt å få det til. Dere alle bekymret for fremtiden til samespråk? Ja. Ja. Jeg er veldig bekymret, med tanke på at fornorskningen tok så mye grep lengre sør i Norge. Altså her i Finnmark så var det ikke så mye som ble tatt. Det ble fortsatt tatt mye. Men ved kysten så er det verst. Det med Ved kysten og i sør. I kysten og ved sør ble det tatt mest fornorskning, og da veldig mange mistet språket helt, sånn som min familie, og kulturen, ja. Og det er veldig negativt. Det kommer en gang til å, hvis det hadde fortsatt sånn, så hadde vi mistet den samiske kulturen helt, og det er ikke noen vil skal skje. Og om staten ikke tilrettelegger sånn at folk kan lære seg samisk, og at folk ikke kan ta tilbake kulturen lett, og at folk blir dratt inn i rettssaker som de egentlig ikke fortjener til å være i, så kommer det bare systematisk å bli mer rasistisk, og vi kommer gå tilbake i tid. Så derfor er det så skummelt. Det er jo det samme med USA. De gamle tradisjonene holder på å komme tilbake, konservativismen kommer tilbake, og det betyr også at synet på mennesker kommer tilbake. Og det er ikke bra for noen minoritetsspråk eller grupper, og ikke noen av oss samer som bor her i Norge. Du? Er du bekymret? Jeg tenker at det er mulig. Jeg har det i bakhodet at det kan jo skje at fornorskning igjen. Det er jo bekymret, men vi har jo veldig mye, i hvert fall her i veldig mye samisk. Og flere rundt Norge har muligheten for å lære samisk i skolen og ha samisk klasser og timer. Så jeg er ikke veldig bekymret, men det er i bakhodet. Det er mulig. Du? Ja, sånn er det. Okay. Jeg er helt enig. Jepp, enig. Enig. Ja. Og det? Enig. Hva den norske nasjonaldagen betyr for deg som samisktalende? Som samisktalende, det betyr jo ikke noe i forhold til samisk språk, men det betyr jo bare at vi er samer som bor i Norge. Sånn at vi hører jo til Norge selv om vi er samisk. Okay, Og du? Ja, den betyr jo det at Norge er et selvstendig land som styres av norske. Ja, at vi som er samer er jo en del av Norge, så nasjonaldagen er jo også vår nasjonaldag. Vokste du opp med å snakke samisk som morsmål? Ja, det har vi alltid gjort. Og du? Ja, vokste opp med samisk som morsmål. Lærte ikke norsk før jeg begynte på skolen. Snakke samisk hver dag? Ja, det er hjemmespråk. Hjemmespråk. På jobben? På jobben? Også? Ja. I butikken også? Ja, på Ja, butikken. okay. Og du? Ja, snakker både samisk og norsk på jobben. Gikk du på samme skolen? Ja. Og du? Ja, vi gikk på samme skole. Samisk skole. Ja, samme skole. Ja, og da er det bare både på norsk og samisk. Egne klasser for norske elever, og så var det egne klasser for samiske. Fra 1 til 10, hvor viktig er samme språk for deg? Det er 10. Ja, det er veldig viktig. Det er jo mitt morsmål, mitt hjertespråk, det er det jeg vokste opp med. Det betyr veldig mye for meg. Ja, det samme vil jeg si. 10. Ja, det er det som har vært vårt språk fra barndommen av. Etter hvert har vi jo lært norsk. Ønsker du at alle samer skal kunne snakke samisk i fremtiden? Det ønsker jeg jo, at alle samer skulle kunne snakke sammen, men det er jo vanskelig å lære det språket hvis man ikke er vokst opp med det. Det er jo mange som kjenner en sårhet i at de ikke er vokst opp med samisk språk. Og det er jo på grunn av fornorskningen og den perioden hvor det ble bestemt at man ikke skulle lære norsk samisk på skolen, og man ikke lov å snakke samisk. Jeg ønsker jo at alle samer skal kunne få mulighet til å lære seg samisk.
Det nok muligheter for å lære samme språk i samme samfunnet? Ja, det er kjempemulig. Vi har jo samisk høyskole her som har sånn nybegynnerkurs i samisk, som man kan starte med hvis man ikke har lært det når man var barn. Og du ønsker at alle sammen skal kunne samisk i fremtiden? Ja, det ønsker jeg. De som er samer og har hatt samiske språk helt fra de var små. At fortsatt skal kunne snakke. Er du bekymret for fremtiden til samespråket? Nei, jeg kan ikke akkurat si at jeg er bekymret. Ikke bekymret, for nå læres det jo samisk språk på alle skoler der hvor det er på i samiske strøk. Men det er bare omkring 30 000 mennesker som snakker samisk, så det er veldig lite. Jeg er veldig bekymret for samisk språk. Ja, Fordi at nå kommer engelsk også mye mer. Altså, ungene snakker engelsk seg imellom her, selv om de er samer og kan samisk. Jeg er bekymret for det samiske språket. Digitalisering og internett overtar mer og mer, så hvis språket ikke høres, så forsvinner det. Til slutt blir det bare sånn hjemmespråk. Så jeg er bekymret. Ja. Særlig på nett. Ja. Det er dominering av engelskspråk. Det er ikke nok digitalt innhold på samme språk. Nei, det er det ikke. Det er for lite. Hva den norske nasjonaldagen betyr for deg som samestalende? Ja, vi er jo borgere av en nasjonalstat. Norge er en nasjonalstat. Og vi har gjennom historien blitt en del av Norge. Og vi forholder oss til Norge. Vi har jo hatt krig i Norge også fra 1940 til 1945, da tyskerne hadde okkupert det. Samene i Norge var lojale mot den norske staten og kjempet på norsk side. Så det betyr at det er klart at det er en fornuft også i dette, og rasjonell tenkning. Men det er også en lojalitet som er kanskje dypere enn fornuft. Og for meg betyr det er liksom en del at jeg er borger av Norge, og forholder meg til Norge. Men jeg er jo same samtidig, og man snakker jo om samefolket. Og med samefolket bor jo i flere land. Bor en del i Finland, en del i Sverige. De har hatt kontakter. Jeg har slektninger i både Finland og i Sverige. Ja. Du har slektninger Ja, i Finland og Sverige? Ja. Du snakker nordsamisk? Jeg snakker nordsamisk, men jeg har også et forhold til lulesamisk, hvor min far var fra. Men han døde tidlig, men jeg har bodd i nord. I min ungdom så har jeg drevet rein i lulesamisk. Så du forstår veldig godt lulesamisk? Ja, jeg forstår det godt. Ja. Men jeg snakker litt, men jeg forstår det godt. Så er jeg gift med en sørsame, og mine barn snakker sørsamisk og nordsamisk. Sørsame som er lenger sør. Dette med å være same, først er man same. Og så er det same innenfor en nasjonalstat, da er det liksom en borger av en nasjonalstat. Så har man dette med samefolket, at man er same og tilhører samene i Norge. Men vi har også forhold til samene i Finland, samene i Sverige. Russland er det også noe sammen, men der er det litt mer vanskelig. Det å forholde seg til mange lojalitet, det krever en del av et individ. Det er en del av det å være minoritet, og så liten minoritet, og så, samtidig som denne minoriteten er delt innenfor flere nasjonalstater som tre her. Så det er utfordrende. Vi arbeider for å bevare samefolket som et folk. Samefolket har sitt språk med flere varianter. Det er også en utfordring at du snakket her nordsamisk, lulesamisk. Det er også en utfordring at det er så delt språklig, og de er delt sånn øst-vest. Som borger forholder jeg meg til nord-sør. Nord-sør, og det er til Oslo sør. Men som same så er det øst-vest. Her er det øst til Finland og til Sverige. Så der går språkgrensene på den måten. Johan Clemens, du tenker at den norske nasjonaldagen er veldig viktig
viktig for deg? Ja, den er viktig som jeg markerer liksom mitt forhold til nasjonalstat. Det er den jeg forholder meg til dette. Og du ser her er samlet ganske mange mennesker i kofter, som er helt opplagt tegn på at man er same. Men så er det liksom Norges nasjonaldag vi forholder oss til. Men det er sames nasjonaldagen også? Ja, samefolkets dag er jo februar. Den er jo en ganske nyskapning. Det er vel i 89 vi fikk. 86 var det kanskje vi etablerte samefolkets dag. Det er jo et folk, det er jo også en nasjon, selv om man ikke er nasjonalstat. På den måten samefolkets dag, også en nasjonaldag. Vi markerer oss selv som et folk, men så markerer vi samme år en annen dag som en del av nasjonalstaten. Johan Kremmet, vokste du opp med å snakke samisk som morsmål? Ja, det var samisk som kunne ett språk til at jeg var 10 år, 12 år, og det var samisk. Så lærte jeg norsk etter hvert. Og så når jeg ble litt ungdom, så begynte jeg på videregående på gymnas. Og da lærte jeg mer norsk og litteratur og mer sånn språk. Den overgangen, den krevde sitt. Jeg hadde samisk, og det var ikke noe problematisk. Jeg hadde et språk, og det var liksom det som var. Og jeg tenkte vel aldri, jeg tenkte at det her er mitt språk, hvorfor skal det ikke noe problem? Jeg hadde en mor som var fullt tospråklig, og hun problematiserte mange ganger dette, at man måtte også kunne norsk når man var i Norge. Det var den som ga, det var den som var veien i et moderne samhelle til rikssamfunnet. Johan Kremmet, gikk du på samme skolen? Jeg gikk på samisk skole i Kautokeino. Ja, vi hadde jo ikke noe språklær. Det var ingen opplæring i språk, men vi hadde kristendomsfag på norsk, og vi salmesanger var på norsk, og lærerne snakket. Jeg har alltid hatt samisktalende lærere, selv om det her var på slutten av fornorskningstiden. Og det begynte vel å komme ny tid på 60-tallet, men det var liksom ikke noe, vi markerte ikke noe særlig, men vi hadde samisktalende lærere som. Det er også en grunn til at jeg lærte norsk veldig sent. Først jeg var 10-12 år og lærte dette norsk. Johan Kremmet, snakker du samisk hver dag? Ja, det er mitt språk i dag. Og jeg har vel egentlig alltid vært mitt språk, og jeg alltid snakket det daglig. Det gjør jeg i dag også, men i dag er jeg rimelig bra tospråklig, så jeg kan norsk, og jeg skriver godt norsk. Og jeg har hatt arbeider hvor jeg har brukt norsk, og for så vidt andre språk også i viss grad. Men jeg skriver mer og mer på samisk, for jeg synes det er mer artig. Du skriver mer på samisk? Ja, det har jeg begynt å skrive. Men jeg har lært å skrive samisk. Jeg studerte samisk på egen hånd i Universitetet i Oslo. Jeg hadde ikke noe på skolen, men det var så klart halvspråklig. Jeg kunne samisk godt muntlig, men jeg kunne ikke skrive. Den gang hadde du ikke mange muligheter å skrive på samisk? Nei, det var ikke mange muligheter å skrive på samisk, og når jeg ikke kunne det, for jeg studerte da og lærte på universitetet, jeg brukte 1 år på det, betalte selv og finansierte selv og alt det der. Da ble jeg mer sånn, da var jeg ikke halvspråklig for samisk i hvert fall. Men norsk har jo alltid vært jeg har jo alltid hatt litt problematisk forhold til norsk, og jeg har lært etter hvert, men det har tatt mange tid, både muntlig og skriftlig har jeg skrevet rimelig tidlig norsk, ganske bra. Jeg skrev samisk dårlig lenge, men nå synes jeg det er artig. Nå har jeg en god stund, jeg har skrevet en god stund de siste 20 årene, så har jeg skrevet på samisk, men det er voksen alder. Johan Kremmet, fra 1 til 10, hvor viktig er samespråket for deg? 9-10, det er viktig, men den er ikke så viktig at den overskygger alt. Det er mange ting som er viktig i verden. Det å kunne norsk, det å kunne fremmedspråk, det å ha et levebrød,
Det å ha et samhelle, det er viktig alt det der. Men jeg tror for Kautokeino har jo bevart samisk. Det er vel det som er bevart best i Norge, så det er Kautokeino. Og Kautokeino har gjort det selv. Staten kom jo med språklov slutten av 1980-tallet. Vi i Kautokeino laget en tospråklig kommune. Så kommunen vedtok at samisk skulle være et offisielt språk i Kautokeino. At vi skulle være tospråk. Begynte å skrive i kommunen også. Så Kautokeino har gjort mye for samisk språk. Det var i 1980, men også på 1930-tallet. Da hadde vi veldig mange flinke lærere og flinke folk her. De lærte seg samisk selv. Deres barn lærte samisk, og det var jo veldig støtt for samisk språk her. Så Kautokeino har i hvert fall hatt 2 perioder med sånn at de har selv gjort det. Selv er sitt eget arbeid for å bevare språk. Så det betyr at det er ikke bare jeg som synes det er viktig, men Kautokeino, folket synes det er viktig. Det er vanskelig å tenke seg en Kautokeino hvis Kautokeino går over til norsk. Det er vanskelig å tenke seg at det her vil være et samhelle. Jeg tror språket er viktig for å ha dette samfunnet her. Veldig viktig, særlig i Kautokeino. Særlig i Kautokeino, men også, jeg tror det er viktig for andre steder også. Men andre steder har ikke bevart like klart som. Karasjok har bra med samisk, men samiske Kautokeino sliter også. Men samiske bygder sliter, og de flytter til byene. Jeg tror språket er viktig for å bevare hele bosetningen her i samisk område. Johan Clemet, ønsket du at alle samer skal kunne snakke samisk i fremtiden? Ja, det ønsker jeg. Det har alltid vært min målsetting, og der hvor jeg har vært, vi har hatt det som målsetting om at språket skal bevares. Og det betyr at alle burde kunne, at man kunne bevart dette, og alle samer hadde lært sitt språk. Jeg tror det er bare på den måten man kan snakke om et samefolk. Jeg tror samespråket er så viktig som felles kjenner. Det gir liksom status at det her er et folk. Alt dette som er viktig for samere, som reindrift er viktig, men reindrift kan aldri være viktig for så mange samer. Den er viktig for de som driver rein, men den er ikke viktig for det store flertallet samer. Den binder ikke sammen på samme måte som språket kan gjøre. Det er andre kjennetegn også. Sånne klær og håndarbeid, kunst, eller duetchi og kunst, det er viktige som kan være som felles, men det er tross alt språket som er kanskje det som lager en paraply for samefolk. Det er ambisiøst å ha som målsetting om at alle skal kunne, men jeg tror vi må ha i hvert fall en idé, en ambisjon om at det skal være, sånn vi vet at på kort tid er det ikke mulig. Men alternativet til hvis man gir opp sånn, det at samisk kan forsvinne, den kan bare dø ut. Det kan være alternativet, og det må man i hvert fall motarbeide. Samefolk uten samisk, det tror jeg er bra vanskelig å tenke seg. Men ikke alle samer snakker samisk nå. Så tror du at det er ikke nok muligheter for å lære samespråk? Det er ganske mange muligheter for å lære samisk språk i dag. Det er jo skolen, som barn får du allerede muligheten. Og så får du videregående skole, da får du samisk. På universitetet får du samisk. Det krever jo innsats, og det krever en prioritering. At du prioriterer dette høyt. Disse tilbudene, tilbudet på skolen, det er et tilbud. Det må hele tiden andre som må benytte seg det. Og så det er jo selvfølgelig dette med skolen, da er jo barnen 6-7 år. Men barnet lærer jo språket før. Det kommer jo an på hvilket språk lærer foreldrene til deres barn. Det er jo også foreldrenes, det er jo folkets eget store ansvar. Det er ikke alt man kan spørre staten og si at skolen skal lage dette. Det er vi som må snakke. Staten kan ikke snakke for oss. Johan Clemet, er du bekymret for fremtiden til samespråk i Norge?
Jeg kan ikke si at jeg er bekymret, men vi ser jo alle at den utfordres. Men slik er det med dette med internasjonalisering, globalisering. Den utfordrer småspråk. Den utfordrer så småspråk som norsk og svensk og engelsk er jo det store som preger. Man må hele tiden forholde seg til dette og tenke hvordan motarbeider man dette, hva skal man gjøre for å bevare det, og nye metoder. De gamle metoder de funker ikke lenger. Et arbeid som man må bry seg om, og som må få prioritet. Så du er bekymret? Ja, jeg er ikke bekymret til vanlig. Jeg går ikke her og er redd for det ene og det andre. Men jeg ser at vi må prioritere, skal vi bevare det. Og utfordringen i dag er mye større enn da jeg var barn. Men det er bare omkring 30 000 mennesker som snakker samme språk, så det er liten. Det er en liten del. Ja, du er ikke bekymret? Jeg kan jo ikke bekymre meg for sånne ting, men klart at jeg ser jo at den kan fort forsvinne. Jeg hadde gjerne sett at vi er 50 000, og jeg jobber jo at vi blir flere. Og så at mange samer snakker ikke samisk. Ja, det er riktig. Det. Så man kan bli bekymret. Ja, jo da, jeg ser det. Men man kan også si at det er mange samer som ikke kan samisk. Men da har man kandidater, man har et marked som man kan få de folkene, de samene til å snakke samisk. Så da kan det bli flere. Hva den norske nasjonaldagen betyr for deg som sametalende? Altså, vi har jo fått vårt eget land. Altså, hadde vi ikke fått frigjøringsdagen i dag, så hadde det jo ikke vært Norge. Det hadde jo kanskje vært tysktalende i dag. Og da hadde det jo litt usikkert hvordan minoriteten hadde vært. Hvis vi hadde tapt krig, da hadde det jo spørs om vi hadde hatt samisk i dag. Det er samiske nasjonaldager også? Ja, 6. februar. Og du? Nei, jeg er jo oppvokst i Norge, så det er naturlig for meg å feire 17. mai her, som statsborger også. Vi er jo i samme land, vi bor i samme land. Vokste du opp det å snakke samisk som morsmål? Det gjorde jeg. Ja. Okay. Snakke samisk hver dag? Ja. Ja. Okay. Ja. Vi har samisk som førstespråk hjemme. Det er liksom det vi prater hjemme. Det er samisk. Og sånn er det jo, vil jeg nok si at alle i Kautokeino, når du drar på bensinstasjonen her, så hører du at det er samisk som er hverdagsspråk. Det er vanskelig å snakke samisk utenfor Kautokeino og Karasjok? Ja, det er jo litt vanskeligere, det er det jo. Det spørs, sånn som for eksempel Alta, det er bare 1,5 time unna. Det er jo noen som prater samisk her, men det er ikke alle som prater samisk. Så da må du prate norsk med dem. Er det ikke mange muligheter for mennesker som bor utenfor Karasjok og Kautokeino og snakker samisk hver dag? Ja, det er jo blitt mye bedre. Ikke sant? Sånn som i Oslo for eksempel, så har de jo samisk hus. Ikke sant? Hvor samisktalende samles og kan prate samisk og ha kulturen enda, selv om de bor i Oslo, sant, i hovedstaden. Så det er jo veldig bra. Det er blitt veldig mye aktiviteter sånn rundt omkring for de samisktalende. Ja, sånn vil det være egentlig overalt. Alta har jo masse sånn samlingspunkter hvor samiske talende kan prate med hverandre. Og, ja. Gikk du på sameskolen? Når jeg begynte på skolen, så bodde jeg i Alta, og da var det norsk skole. Norsk skole? Ja. Hvorfor ikke sameskolen? Nei, fordi at foreldrene mine bodde i Alta, og det er ingen sameskole? Jo, altså du får jo samisk klasse, men det er ikke en ren samisk skole. Det er ikke i Alta i hvert fall. Nei, så du får sånn samisk klasse. I stedet for å lære nynorsk, så lærer vi samisk. Gikk du på sameskolen? Ja, jeg har vokst opp her i Kautokeino. Jeg har hatt samisk siden jeg var barn. Her hadde vi norsk som andre språk. Når vi hadde skolebøker, alt det var jo på samisk. Det har jo vært veldig bra. Og nå har vi de små barna også. Du har barn? Ja, 3. 3 barn? Ja. Som snakker med deg på samisk? Ja, hver dag. Hver dag, ok. Går det på sameskolen?
Ja, på barnehagen. Så du tenker at det nok samisk barnehage eller skole i Finnmark? Ja, men det begrenser seg jo selv, altså hvor mange som trenger det tilbudet. Sånn som i Alta så det jo litt, skulle det vært litt mer av det. Der det ikke plass til alle som vil lære seg samisk i samiske barnehager. Ja, så det kunne vært flere samiske barnehager og skoler også for den saks skyld, eller samisk klasse på skolen. Det vanskelig når norsk den dominerende språk, så det lettere for barn å leke på norsk enn på samisk. Fra 1 til 10, hvor viktig samme språk for deg? For meg det i hvert fall klart 10. Det jo min identitet og kultur, og så 10. Samme. For det, ikke sant? Det jo det. Jeg tenker jo på samisk når jeg skal forklare noe. Tenker på samisk. Ja, ikke sant? Hvis jeg skal fortelle hvor jeg har vært, eller hva skal skje, så tenker jeg på samisk. Så når jeg skal tenke på norsk, så blir det litt annerledes. Men ikke alle snakker sammen. Nei, det gjør ikke det. Så tror du at man kan føle seg mer samisk hvis man kan snakke samisk? Ja, absolutt. Ja. Ja, det jo ikke sant. Noen føler seg jo like samisk selv om de ikke kan det, men jeg skjønner jo godt hvis du føler at du ikke helt samisk heller når du ikke kan språk. For det jo litt det som Kain sier, identiteten din jo språk. Så du tenker at man kan føle seg mer samisk hvis man kan snakke sammen? Ja, jeg tror nok at du føler deg litt mer. Så ønsker du at alle sammen skal kunne samme i fremtiden? Ja, altså, den som vil, jeg ønsker at språket skal leve videre, det ikke det, men for min del så tenker jeg alle kunne prate, altså i hele Norge samisk, det er ikke det som men bare at språk og kultur lever videre, det viktig for min del, ja. Så du ønsker? Ja, jeg ønsker jo det, sånn, ja. I hvert fall for mine barn, og kanskje deres barn, når de får det en gang, ja. Ønsker du at alle sammen skal kunne samisk i fremtiden? Altså de som ønsker det, de som vil lære seg språk. For det blir jo litt som, noen vil jo ikke lære språk. Så du nok myndighet for dem, for det samme som snakker ikke sammen, og lære samme språk? Så muligheten for at de også kan lære seg språket, ja, det håper jeg virkelig at det noe du kan. Ikke sant? Hvis du vil, så kan du lære deg. At det ikke sånn at vi skal ekskludere noe. Si at ok, hvis ikke du prater samisk, så får ikke du lov å lære. Hvis du har lyst, så skal du få lov til å lære. Det jo sånn det skal være. Det synes jeg hadde vært bra. Du bekymret for fremtiden i samme språk? Nei, det mye på grunn av kunstig intelligens også. Ikke bekymret? Nei, jeg ikke bekymret, jeg tror språket vil leve videre. Vi får jo hjelp av ny teknologi som AI og sånt, så jeg ikke bekymret. Men det bare omkring 30 000 samtalene, så ja, det liten. Ja, det jo liten, men du må tenke på, jeg tror at teknologien som kommer til å berge mye av det språk, hvis du lærer opp den teknologien til å lære andre språket, så tror jeg at det blir enda flere. Og det er lett tilgjengelig for alle. Og det det jeg tror som blir, det det som grunnen hvorfor jeg tror det. Og du? Du bekymret? Ja, litt i hvert fall, hvis det ikke blir noe mer. Men hvis vi får sånn som han sier, at kunstig intelligensen også forstår, og vi kan formidle det sånn, så blir det nok bra. Men det blir jo litt sånn som en norsk, ikke sant? Du hører jo, norsken blir jo også tatt av engelsk, samme som samisken blir tatt av norsk. Så det blir mye utblanding av språk, eller ordforbruket blir så mye blandet sammen. Så litt som bekymret. For min eldste unge, hun prater bare engelsk med sine venner. Så der også norsken bort, og samisken bort. Det bare engelsk. På grunn av dominering av engelsk språk, særlig på nett. Ja, mye på nett, ja. Så det jo, ikke sant, det kommer jo, det forstår du all. Engelsk forstår du all. Ikke sant, sånn som med norsk, du kan jo ikke dra til England og prate norsk. Det jo det samme, ikke sant. Vi kan jo bare prate samisk her. Som kan prate samisk, ja. Så det jo litt spennende hvordan det blir, men jeg håper det går bra. Ja, ok. Hva den norske nasjonaldagen betyr for deg som samisk talende? Som samisk talende? Ja, samisk talende mennesker. Ok. Du snakker samisk? Ja. Ja.
Ikke alle samme snakker sammen. Nei, altså, men som samisk talende? Som samme talende. Ok, godt spørsmål. Ja. Fellesskap, tenker jeg. Vi sammen her, bakte her i, og feirer. Og fellesskap med hele Norge. Vi er jo del av Norge. Ja, så da er vi en del av Norge, og kan feire sammen med hele Norge på samme måte alle sammen. Og vi har frihet til å snakke samisk og gå med kofte og bruke sameflagg også på 17. mai. Vokste du opp med å snakke samisk som morsmål? Ja, vi vokste opp med samisk. Snakker du samisk hver dag nå? Jo. Ja. Hjemme og jobb og barn og fritidsaktiviteter og møter. Butikk og post og overalt. Gikk du på samisk skolen? Ja, her i Kautokeino. Fra 1 til 10, hvor viktig samespråk for deg? 10. Det er jo 10, ja. 10, ok. Fordi? Det er jo morsmålet, og det vi kommuniserer via. Altså, vi snakker bare samisk. Altså med familie og nærmeste, og jobb og skole. Og hele familien din? Ja. Men det er jo for deg også. Hvor viktig er ditt morsmål for deg? Ja. Jeg snakker kantonisk som morsmål. Ja, så viktig. Ønsker du at alle sammen skal kunne samisk i fremtiden? Alle her, eller over hele verden? Ja, men det er jo et offisielt språk i Norge. I Norge skulle de fleste kunne ha fått noen timer samisk og lært noe samisk, det synes jeg. På skolen, ja. Og så må jo de samer som ønsker seg å lære samisk, ha den muligheten å lære seg samisk. Men ikke alle samer snakker sammen? Nei. Og så snakker man jo forskjellige samisk også. Omkring 90% av dem snakker nordsamisk. Ja, det er jo viktig at alle de forskjellige samiske språkene blir bevart. Ja. Så du ønsker at alle samer skal kunne samisk i fremtiden? Ja, det er jo det samme som man kan velge fransk eller tysk eller finsk på skolen. Det må jo være opp til hver enkelt om de vil lære, men så klart. Men alle skolebarn i småskolealder og i ungdomsskole, de kunne for min del lært seg samisk noen timer per år, eller per skoleklasse. Er du bekymret for fremtiden til samespråk? Ja, litt. Fordi at det er jo mange sånne majoritetsspråk, engelsk for eksempel, og norsk som dominerer ofte media for å spille PC, spill, dataspill, alt det her som unge bruker mye tid på. Og da kan hende at samisk blir igjen. Man bruker mye majoritetsspråkene, mer enn samisk. For eksempel på YouTube, på mange sosiale medier. Jeg fant ikke digital innhold på samespråket, og om samespråket også. Ja, det er veldig lite. Ja, jeg er bekymret litt for at vi og den oppvoksende generasjonen at vi må jobbe ekstra hardt for å bevare språket. Og som du sier, det er lite på sosiale medier om samisk, og lite YouTube-klipp for barn for eksempel. At det er noe som vi kunne kanskje mer i å få barn og unge til å lage sånne klipp, eller unge folk som er på YouTube på å lage samiske innhold. Så kan du gjenta på samisk om at du blir bekymret for fremtiden til samespråk? Si noe på samisk? Jo, mubalan samikella vähän patalla ja maana ja nuora. Mi fel trahta hemposin teko chalmusta ja muhtui ja ohpai ja ankirussa samikella. Täytä ja YouTube ja sosiaalisilla kanaleilla ja saamikielä siis tuolla. Nuotte hempo kullu mainis ja minkäs vaikka nuora ja maana har jo YouTube. Kan du si noe? Skal jeg si på samisk? Ja, på samisk. Maana ja nuora ohpabet ja gävahet saamikielä päivälläkin ollug og nagodet. Det var min oppfordring til barn og unge. Hva den norske nasjonaldagen betyr for deg
som samestalende? Altså, vi feirer jo Norges grunnlovsdag. 17. mai er den dagen Norge fikk egen grunnlov, og det er jo viktig, også for samer. Hvorfor? Fordi samer er nevnt i Norges grunnlov, så vi samer som folk er synlige i Norges grunnlov. Så derfor er det veldig viktig og riktig at vi feirer grunnlovsdagen. Og du? Ja, jeg synes også det. Det er veldig viktig det. Vi er jo vant til det fra når vi gikk på skolen, at da måtte vi feire. Og da var det jo sånn at vi måtte gå i tog alle sammen. Og hvis vi ikke stilte i toget, så da var det fravær fra skolen. Ja, okay. Men det er jo ikke sånn nå. Nei, nå er det jo ikke sånn, men den gang jeg gikk på skolen, da var det. Så nå går vi jo i tog fordi vi har lyst, ikke fordi vi må. Men den gang måtte vi. Men jeg synes nå det var veldig artig det, selv om det ikke var så stor fest som nå. Nå er det jo veldig fint stor fest med feiring av alt. Vokste du opp med å snakke samisk som morsmål? Selvfølgelig, ja. Selvfølgelig. Ja. Og du? Ja, vi er søstre. Ja, men vi måtte jo lære å snakke norsk da vi begynte på skolen. Men kunne du norsk da du begynte på skolen? Nei, jeg kunne ikke norsk når jeg begynte på skolen. Og det var bare norske lærere. Men jeg kunne litt norsk da jeg begynte på skolen. Men jeg hadde bare samisktalende lærere. Så jeg behøvde ikke kunne norsk, fordi våre lærere snakket samisk. Men vi hadde norsktalende, bare norsk. Det var ikke lov å snakke samisk den gang da. Det er stor forskjell. Men vi vokste opp på et småbruk. Det er gårdsdrift, en liten gård, og det var sauer og kyr og kuer. Ja. Så det er liksom vår bakgrunn, men våre foreldre snakket jo samisk med oss, ikke noe annet språk. Snakker du samisk hver dag nå? Ja, selvfølgelig. Hjemme på jobben? Ja. Hjemme på jobben, på butikken, hos frisøren. I kirka. Jeg tror at det er veldig bra for deg å snakke samisk hver dag. Men det er andre mennesker som snakker samisk, men kan ikke snakke samisk hver dag. Fordi det bor for eksempel i Oslo, i Alta, i Tromsø. Det er jo færre samisktalende når det er flere mennesker. Ikke sant? Oslo er en stor by, der er samisktalende mennesker, men det er kanskje vanskelig å finne hverandre når det er så mange. Hvis du treffer en samisktalende person i Tokyo, så er jo det veldig fantastisk. Men det kan skje. Ja. I Karasjok, i Kautokeino, det er 80%, 90% av... Ja, 90% av befolkningen i snakker samisk. Og det er kanskje vanligere nå, i dag, at flere kan samisk, snakker samisk, eller bare forstår samisk. Tidligere så var det kanskje mer skyld at det der er en norskspråklig familie, de snakker bare norsk. Men nå snakker alle samisk, selv om de kanskje ikke har samisk bakgrunn. Ja. Men de lærer samisk fordi de bor her i Kautokeino. Og vil lære samisk. Det er viktig. Gikk du på samme skolen? Vår skole her i Kautokeino er jo ikke definert som en sameskole, men den er jo samisk. Man lærer samisk språk der, lærerne snakker samisk. Jeg har gått på skole her. Man kan si at det er en samisk skole, selv om det ikke er en sameskole hvis du ser forskjellen. Den gangen jeg gikk på skolen, så var det samme læreplan for alle barn i hele Norge. Nå er det jo annerledes. Nå følger jo samiske, eller skoler i samiske kommuner, de følger en samisk læreplan. Men ikke sant, man skal jo lære den samme matematikken, for eksempel. På samisk? Ja, man lærer matematikk på samisk, man lærer naturfag på samisk. Alle fag på samisk? Ja, alle fag. Det er kanskje ikke lærebøker på samisk i alle fag, eller noen av lærebøkene er kanskje litt eldre, for det er ikke så mange som skriver lærebøker på samisk. Ja. Men undervisningen er på grunnlag av en samisk læreplan. Og du gikk på samme skolen? Jeg gikk til Kautokeino, men da var det ikke samisk språk. Da var det jo norsk språk. Vi hadde jo ikke samisk før, jeg tror det var når jeg begynte på ungdomsskolen, 1967. 1967? Okay. Ja, kom det samisk inn på skolen. Da lærte vi samisk. Altså, men da var det nesten for sent. Så studerte du alle fag på norsk, og det er muligheter å lære alle fag i og på samme språk.
Nå? Ja, nå. Men den gang ikke slik mulighet. Da var det kun norsk. Ja, kun norsk. Ja, ikke hadde vi engelsk heller da. Ja, selvfølgelig. Så det kan jo bare på de årene så har det jo skjedd en veldig stor utvikling. Fordi nå får barna undervisning på samisk, og også at man utdanner samiske lærere. Sånn at vi har jo lærere som, altså for å kunne begynne på lærerhøyskolen her i Kautokeino, så må de kunne samisk. For at de skal kunne undervise på samisk når de begynner å jobbe på skolen. Fra 1 til 10, hvor viktig samme språk for deg? Det er jo vanskelig å rangere det på den måten fra 1 til 10. Jeg vil jo sagt at jo, det er 10. Det er viktig å kunne samisk, og det er viktig at vi får lov til å lære samisk. Og du? Ja, det er veldig viktig det. Så du gir 10? Ja, ja. Ok. Kjempebra. Fordi det er de morsmål? Samisk er jo mitt morsmål. Ja. Ja, det er derfor jeg. Ønsker du at alle sammen skal kunne snakke sammen i fremtiden? Ja. Jeg synes jo det er viktig at alle som vil lære samisk får lov til å lære samisk. Jeg sier jo ikke at alle skal kunne det, men at alle som vil og ønsker det skal få muligheten til å lære det helt fra de er små. Altså man skal ikke behøve å være student på et universitet før man får lære samisk. Det er ingen offisiell statistikk, men ifølge Store norske leksikon, det er omkring 16 000 og 24 000 samestalende i Norge. Ja. Så det er omkring 26% til 40% av alle samlede snakker samisk. Den statistikken er på grunnlag av elevtallet. Det er veldig vanskelig å få et eksakt tall, fordi man registrerer ikke. Det er frivillig å registrere, for eksempel i folkeregisteret, hvilket språk man snakker. Så derfor blir det veldig vanskelig. Det kan være ulemper med det, men det kan også være fordeler. Og også at på grunn av den politikken som er blitt ført i Norge i flere hundre år, det som kalles for fornorskningspolitikken, så er det jo veldig mange samer som forlot både språk og kultur, men de levde jo fortsatt sine liv på det stedet der de var vokst opp. Men andre verdenskrig gjorde jo at veldig mange sluttet å snakke samisk. Tror du at det er nok muligheter for det samme som ikke snakker samisk å lære samme språk? Jeg tror at dagens teknologi gjør at det blir enklere for de som ønsker å lære samisk å lære det. Fordi de kan oppsøke nettskoler og også bruke filmer og radio og annen type lyd som ligger ute på internett og lære samisk på grunnlag av det. Den muligheten fantes ikke for 20 år siden, så det er enklere i dag enn det var for 20 år siden, men vi mangler fortsatt lærere fra barnehagenivå og opp til videregående skole for å undervise i samisk. Jeg vet ikke, er det lettere nå, men alle burde jo få mulighet. Ja, nå får vel alle mulighet. Nesten. Nesten alle. Ja. Nesten alle, ja. Jeg håper at alle samer skal lære samisk språk. Ja, de som vil. Ja, de som ønsker å lære. Ja, de som ønsker å lære. Så mitt siste spørsmål er du bekymret for fremtiden til samisk? Nei, fordi... Ja, for det samiske er jo kommet for å bli. Jeg er heller ikke bekymret. Ikke bekymret? Nei, ikke bekymret. Jeg ser jo at mange er bekymret og mener at det er jo en nedgang i alt. Altså befolkningstallet, altså grunnlaget for den samisktalende befolkningen, folketallet går ned. Så da vil jo også antall samisk språkbrukere også gå ned. Det er jo en naturlig greie her. Men så fremt man får støtte fra myndighetene til å bruke og utvikle samisk språk, så jeg er bekymret. Men hvis myndighetene sier at nei, det er ikke så farlig med samisk språk, vi behøver ikke ha det, da kan man begynne å bli bekymret. Ja, det er sant, da kan man bli. Hvis myndighetene begynner å si at nei, hva vi skal med samisk? Ja. Samiske aviser behøver ikke, samiske radioprogrammer, det behøver vi ikke. Da kan man begynne å bli bekymret. Ja, det er sant. Hva den norske nasjonaldagen betyr for deg som same? Vi er jo en del av Norge, og Norge
Norge har jo fått sin grunnlov, så det er jo også frihet til å kunne være meg selv og være same i Norge. Det betyr jo, jeg kan jo vise. Jeg kan jo gå i min samedrakt, jeg kan være same, selv om det er Norges nasjonaldag og grunnlovsdag. Snakker du samisk? Ja da. Når det gjelder samme språk, hva den norske nasjonaldagen betyr for deg? Ja, altså, det betyr jo... Det er jo en festdag for alle, og det er jo en dag vi feirer Norge selv om det er, men det har jo vært en kamp for at det samiske språket skal overleve, og det meste av både taler og sanger, det går jo på samisk. I dag har vi jo sunget nasjonalsangen, ja, vi elsker jo på samisk i gudstjenest, så det betyr jo mye. Ok. Vokste du opp med å snakke samisk som morsmål? Ja, vi hadde samisk på skolen også fra første klasse. Selv om det ikke var helt lov, så gjorde lærerne og underviste dem på samisk. Snakker du samisk hver dag nå? Ja, jeg jobber som lærer og snakker samisk. Som lærer, ok. Ja, og familien snakker samisk. Det er stort sett bare samisk det går i. Snakker du samisk i butikken også? Ja da, så jeg bruker jo samisk nesten overalt. Og det som er viktig, det er at hvis du skal forklare sånne saker som er litt sånn, betyr mye for deg, eller sånn, så er det veldig viktig å kunne bruke samisk. For vi tenker jo på samisk. Og hvis vi skal snakke norsk, så må vi oversette til norsk, og da blir det ikke like bra. Så det er kjempeviktig at vi kan bruke samisken i det daglige på både offentlig og hos lege og hos alt som vi kjemper på. Gikk du på samme skole? Ja, jeg gikk på skolen her i Kautokeino. Ja, og det er jo en norsk skole da, med samisk innhold da. Og i dag følger vi jo samiske læreplaner, så det er jo et samisk innhold i den skolen. I dag kan vi kalle det en samisk skole. Før så var det nok en norsk skole med litt samisk innhold som språk og litt kultur. Fra 1 til 10, hvor viktig er samme språk for deg? Det er nok en 10. 10, ok. Fordi? Ja, det er jo en del av meg. Det er jo kulturen. Man har jo et hjertespråk, og samisk er jo hjertespråket mitt, så det er derfor så det er kjempeviktig. Ønsker du at alle sammen skal kunne snakke samisk i fremtiden? Det er nok vanskelig, og klart det hadde jo vært veldig godt å kunne greie seg med samisk overalt, men jeg tror nok det hadde vært bra om de fleste, i hvert fall i Nord-Norge, kunne en del samisk og kan litt. Jeg tror nok ikke det er mulig at alle kan lære seg samisk i verden i Norge. Men det er flere og flere som lærer seg samisk, så det er jo kjemperart. Ønsker du, ja? Det hadde vært veldig bra. Flere og flere kan språket, selv om det er litt vanskelig grammatisk og litt uttalevanskelig, men da hadde kanskje også blitt bedre forståelse for vår kultur også, hvis man kan språk. Men er det nok muligheter for det som ikke snakker samisk å lære samisk språk? Man har jo litt sånn samisk innhold i de nasjonale læreplanene, men det er klart man kunne gjort mer. Men det er nok alltid rom for å gjøre mer overfor samisk språket, ja. Er du bekymret for fremtiden til samisk språket? Ikke her i Kautokeino. Her er jeg ikke bekymret for det samiske språket. Men det er nok, vi har jo flere samiske språk eller dialekter, så det er mange av dem som ikke så veldig mange unge snakker. Så der er det litt mye, men ikke for det samiske språket her i Kautokeino, der er jeg ikke bekymret. Men i Norge? Ja, i Norge så er det jo flere samiske språk, og det er mange som er utrydningstrua, så der er litt bekymring. Men jeg ser jo at det er flere og flere som prøver å lære seg samiske språket, og ta språket tilbake, de som har mistet. Så jeg er forsiktig optimist. Optimist? Ja. Hva den norske nasjonaldagen betyr for deg når det gjelder samisk språk? Jeg vet ikke hva jeg skal si. Det betyr jo ikke vanlig norsk dag. Det betyr ikke så mye. Mer enn vår nasjonaldag betyr mer på grunn av USA. Er det viktig for deg som samisktalende same? Ja. Er det viktig? Ja. Hvorfor? Det er jo sånn som vanlig nasjonaldagen på den norske nasjonaldagen. Det er jo... Men det er samiske nasjonaldagen? Det er februar. 6. februar. Det er mer viktig enn den 17. mai. Og du? 17. mai er jo viktig, for det er jo nasjonaldagen vår. Men som han sier, så har vi også en nasjonaldag 6. februar, som er den samiske nasjonaldagen. Men det er jo klart at når vi bor i Norge, så er jo sånn sett 17. mai
viktig. Og vi har jo norsk nasjonalitet, norsk pass. Vi har det bra i Norge sånn. Vokste du opp med å snakke samisk hjemme? Ja. Som morsmål? Gikk du på samme skolen? Ja. Og du? Jeg bor i Karasjok, Kvarneborg. Ja, det samme skolen. Ja. Snakker du samisk hver dag? Ja, jeg snakker samisk hver dag. Hjemme? Hjemme, på jobb. På jobb? Ja. Bor du i Kautokeino? Jeg bor i Kautokeino. Og du? Jeg bor i Karasjok. Karasjok, ok. Ja. Snakker du samisk? Overalt. Fra 1 til 10, hvor viktig samespråk for deg? Det jo 10. 10? Ja. Okay. Hvorfor? Fordi for oss så det enklere, selvfølgelig når det morsmålet, men når vi snakker om visse ting, så det litt enklere, og hvis du skal si om et eller annet, noe som norsk ikke har. Det visse ord som norsk ikke har, det vanskelig å forklare. Og man bruker mer ord til å forklare med norsk enn det med å si samisk, for eksempel. Selvfølgelig, samiske språk jo liksom bundet til naturen, det jo naturspråk, så... Til meg, ja. Fordi at det vanlige språket, det alle født oppvokst og lært. Og så norsk betyr også, men det jo når man forskjellig. Hvis man møter norsk, så prater man norsk. Hvis man møter sammen, så prater man samisk. Ønsker du at alle samer skal kunne snakke samisk i fremtiden? Ja, jeg ønsker at alle samer skal kunne snakke. Ja, det ønsker jeg virkelig. Men for tiden, ikke alle samer snakker samisk. Nei. Du ønsker? Ja. Og du? Det jo på grunn av mange i førtiden at det ble for norsk. Det mistet jo, det ble jo norsk. Men så som mange har mistet samisk. Så jeg vil at alle skal lære samisk og kunne prate. Så du ønsker? Det samme samer. Jeg skal ønske jeg kunne. Det mange som ikke kan. Du betryggende for fremtiden til samespråk? Ja. Det mister jo. Folk mister jo mer og mer samiske språk. Den som ikke født opp og lært dem med det. Det jo flere som ikke kan samisk, som har samiske råd. Du bekymret? Ja, jeg bekymret. Det for lite utvikling med tanke på det samiske språket blant folk. Det sikkert en god del som vil lære seg samisk, men jeg tror at en gang i tiden så vil kanskje det samiske språket vil bli enda mindre enn det nå, dessverre.